Hei sånn og sammen, hjertelig velkommen til en helt ny episode med Grella og familien hans her i dag. Jeg tenkte at jeg skulle fokusere litt på Fabian i dag. Han er jo den nye up and coming i den familien her, så det jeg tenkte er at, fordi jeg mener å huske at jeg fant i, ja Luna var jo hun jeg ville at Fabian kanskje skulle bli sammen med. Så det tenkte jeg at vi skal prøve på i dag. Først og fremst så må jeg bare på Fabian til å sove litt, fordi han er kjempetrøtt. Så mens vi gjør det så ser jeg at Mathias er blått, men sykeskiftet til Grella begynner nå. Har lyst til å bli med på jobben, eller skal dra alene? Vi kan jo bli med, vi. Ja, why not? Så får Fabian slappe av og ja, alt det der. Ok, nå begynner vi å få litt mer viktige arbeidsoppgaver her, for nå skal vi sjekke ørene på en pasient, tross alt. Der var det en pasient, ja. Vi tar bare pauser her nå, og så tar vi undersøk. Men jeg hadde allerede fått en diagnose. Ja, men da tar vi og serverer litt mat, og så tar vi og får han ut herfra. Men det sitter en til der, ser jeg nå. Har han... Kan dere slutte å diagnostisere dem eller? Jeg har lyst til å hjelpe de her, ja også. Der, kan jeg sjekke hjørnet. Vi trener på analyse. Så vi får tatt en prøve av han her. Kan jeg egentlig bare ta sende hjem de her, da? Ja, jeg tar og venter litt med det. Ta prøve på temperatur. Ops, Grella klønte til på under forsøket på å ta en vevsprøve fra Shannon Bruner. Hun må prøve igjen og være litt mer forsiktig for å få en prøve som kan analyseres. Grella har gjort en vellykket prøveundersøkelse på en pasient. Testresultatene virker ok, men de spesifikke datene går litt over hodet på henne og ble sendt videre til en lege for analyse. Men det var lærerikt. Ok, men kan jeg få prøve en til på den der vevprøva? Der. En brukbar vevsprøve ble innhentet fra Shannon Bruner. Nå må Grella teste den i den kjemiske analysatoren for å få data som kan hjelpe henne med å stille diagnose. Ok. Men, vet du hva, jeg tror jeg bare tar og sender hjem de her. Behandle, skrive ut medisin mot romping og... Det er så barnslig humor. Ja, så kan du gi lama influensavaksine. Analysere den. Da ble han kurert. Og han kurert. Jeg hørte at det hadde blitt venn med Naoki Tanaka. Han var ganske kul. Ok. Da har jo hun selvfølgelig gått på den der. Så tar vi da og går på den medisina. Fordi det var jo tydeligvis vanskelig for henne å gjøre det. Fikk ferdigheter i logikk, men den nye ferdigheten i logikk kan Grella spille kort og sjakk og bruke vitenskapelige instrumenter. Etter hvert som ferdigheten blir bedre, øker muligheten for å vinne, og handlinger blir tilgjengelig med mikroskopet observatoriet. Ok. Analysen er fullført. Testen av pasientens vev i den kjemiske analysatoren ga ingen entydig svar. Grella ble forvirret av de tvetydige resultatene om å gjøre ytterligere undersøkelsen av Shannon Bruner for å kunne stille en god diagnose. Men da kan vi kanskje ta oss og overføre den til legen her. Hvordan gjør jeg det? Der! Sånn. Sjekke øynene til en pasient, men da har jeg overført... Oi, her har jeg tatt jo mange.
tar vi og hjelper Erika da. Plasser på benk. Åh, Grella er stuptrøtt. Skal vi se, sjekk øynene. Nå skal vi ta en prøve av henne. Skal vi sjekke ørene. Åh, herregud. Lyste rett igjennom. Diskutere den generelle helse. Skal jeg overføre den. Men først og fremst så kan man ta så analysere prøva til Erika. Så tar vi og overfører den her nå. Skal jeg ta temperaturen på da? Har jeg gjort det nå? Ja. Sånn. Vi diskuterer den generelle helsa igjen. Var det egentlig mye for å bli forfremmet nå? Ingenting. Deilig, tren på analyse. Kan vi ta og gjøre det? Da til Fabian to. Der besvimer jeg. Hun er bare ferdig om 2 timer, han snakker ikke så lenge igjen. Da var den ferdig. Servere mat og ta en prøve. Du skal ikke ta deg noe mat. Jeg får levere medisiner. Ah, jeg visste at jeg ikke skulle ha tatt den der i sted. Fordi da kunne jeg fått den nå. Hva skjer? Vi er ferdig med en time. Åh, nei, det var ikke den man skulle krysse ut. Men ta en vevprøve av han. Ja. Det hadde vært veldig fint om du kunne gjort det før du er ferdig, for det skjer ganske fort. Du, hallo, Grella! Åh, kom igjen. Ok. Nå blir jeg kjapt over til denne her. Det er så close! Vet du hva, jeg tror jeg bare er nødt til å jobbe sent. Bare sånn for at jeg har litt mer tid, for nå er jeg så nærme på å klare det her. Sånn, da kan jeg dra hjem. Dra tidlig hjem. Fabian tjente faktisk mer penger enn Grella i dag. Det er faktisk helt sykt å tenke på. Da har du dårlig betalt, altså. Da kan hun få lov til å gå og legge seg med en gang. Og så, hvordan... Åh, han er jo egentlig stutret han nå, da. Men vet du hva, det jeg gjør da, er at jeg bare lar dem gå og legge seg, og så klokka er jo bare 3:30, så... Altså, de kan jo henge sammen i kveld. Så da bare klipper jeg til han er klar til å henge med Luna. Romantikkfestivalen er i byen, så det er jo egentlig veldig fint. Fordi da kan vi dra dit med Luna.
Runa, hvor du? Du ikke der. Jo, der var det. Herregud, bare rett foran meg. Drar vi dit med henne. Det var egentlig bare helt perfekt at den kom akkurat i dag, som jeg hadde tenkt å prøve å få forholdet litt mellom Luna og Fabian. Litt sånn tilfellig. I think not. Jeg tror spillet her også heier på Luna og Fabian. Det hadde bare vært så kjedelig om det ikke hadde vært en match, så jeg håper virkelig det. Men det får jo vi får se. Luna ser deg der, det egentlig veldig bra. For det hadde vært litt kjedelig om det bare, nope, men ikke. Fisk om forelskelse. Så litt leise ut. Skriv flørte til drøm. Kast kronbladet. Se som jeg liker det da. Spøk om å bli sammen. Ja, det gjør ikke det, vet du. Nevn flørte til festivalvibber. Kan gå og drikke den der teen sammen. Ok, hvis du vil pause deg snart. Hvor den der teen? Der den. Held opp sakura-te sammen. Nei, Fabian har lyst på... Nei, du skal ikke dit med faren din, altså. Luna. Sjekk replikk. Spør om jeg er single, det er kanskje veldig greit å gjøre. Gi kompliment om utseendet, det ser jeg for meg at Luna kan like. Gutt nummer. Gi en rose. Første kyss. Kan dere folk fjerne det, eller? Kanskje jeg bare skal gå på andre siden. Du er ikke shallow da, det jeg skal ha. Gå rett på vi og spør om å bli kjærester. Kyss. Fortell om forelskelse. Hold i hånden, og så kan vi ta en sånn der selfie. Ta bildet med. Luna. Herregud, det ser jo helt creepy ut. Det er noen uten blitz. Kanskje vi skal prøve med en... Gud.
Fabian så innmari bleik ut. Og er sikkert bleik også, så ja. Prøv å forføre. Begynner å bli lei, kanskje. Spør om å være kjærester. Altså, jeg må smi mens hjernen er varmt, eller liksom. En dame som Luna tror jeg ikke venter, altså. Ja, da blir det kjærester, da. Vi kan prøve å få venneforholdet litt, så jeg tror at vi kan se på stjernene. Så tror jeg kanskje at vi skal gå og snakke med den der guruen her. Spør om gjeldende forhold, for det er jo Luna, ikke sant? Oi, han tenker på bleier! Det var et serieinnspill på at Fabian kan bli en tenåringsfar. Eller Mathias da. Men jeg tror nok at det kommer til å bli Fabian. Med tanke på at Mathias er for det første barn. Og, altså småbarn. Og han har jo ikke kjæreste. Og så har du jo Ruben da. Men vi spiller jo ikke så mye med han. Men et par som kommer til å vare i uminnelige tider. Så hyggelig. Noen ganger har jeg bare lyst til å... Nei, jeg har ikke lyst til å dra i parken med deg, pappa. Samme dama, ok? Slutt. Chill, ok? Ja. Men vi er snart nødt til å dra hjem med Fabian. Ja, vet du hva? Jeg tror vi bare tar julen nå. Han er så trøtt. Slik, da var den dagen her omme. Skal bare se hva som skjer med han. Han er stuptrøtt, og han blir lagt her nå. Og det er jo fint, og vet du hva, da tror jeg egentlig at jeg bare tar og avslutter denne episoden her nå. Og så kommer jeg igjen før du vet ordet av det. Så, ha det bra!